Else, har du noen gang vært I Japan? Nei. Jeg tror du hadde likt det. Men et problem at vi som liker å samle på ting, vi kunne jo ikke bodd I Japan. For det ikke plass? Nei. Altså, der det er mange folk, og det liten plass. Men hvordan har japanerne det hjemme? Jeg har vært og pirket litt I Japan, I et vanlig japansk hjem. La oss se på det. Det søppelbilen. Vi klare? Jeg skal hjem til en japansk familie og se hvordan de lever. Ok. Oi! Jeg har med tolk, Yoko. Hei. Let's go to the Hasegawas. Hei. Hasegawa-familien bor I utkanten av Tokyo, I et typisk øvre middelklassestrøk. Is it here? You can say, hajimemashite, Yon desu. Hello. Hello. Hajimemashite, Yon desu. Japanerne håndhilser ikke, så starten knirker litt. Konnichiwa. Konnichiwa. Hajimemashite. Ja, marshmallows. Hei, dozo. Hei, kudasai. Jeg veldig klønte. Altså, det sklir veldig dårlig her nå til å begynne med merket. Det veldig formelt. Det ukomfortabelt. Jeg kjenner jeg begynner å svette. Men jeg her for å pirke, så det bare å sette I gang. Det virker jo veldig, altså det virker jo veldig ryddig her. Når man kommer inn, det ikke noe rot. Two, three. Altså her kan de stable skoene I høyden. Very useful. Det noterer jeg et pluss for. Ah. Should close it. Dette bra. Datteren Sara, på 2 år, virrer rundt beina våre. Ja. Hun kommer til å skape trøbbel. Bare vent. More shoes? Yes. I love shoes. Oh, wow. Be careful. She can't... the finger in here? Not good. I have to give minus. Det blir... ja, det blir minus, det. This is guest room? No. Main room? For you? Me and girls, children. And her husband? Some guy. Third floor. なんですか? あの、夜が遅いのと、飲んで帰ってくるっていうのと、あと一人でゆっくり寝たい。 Okay. He goes to karaoke. yeah. Every day? Issue 4. 4 times a week? Yeah. So you sleep here, 1, 2, 3? Yes. And your husband is upstairs, like this? Okay. Det på tide å sjekke våtromsløsningen. Det vask, og så det da bad her inne. Toilet. It has all these the functions? Yes. No, no. Don't push here. No, because then the water comes up? Yes. Do they have a washing machine for clothes? Upstairs. In Norway, you have to have the washing machine in a room which is prepared for wet things. Våtromsnormen. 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 Vaskemaskinen har fått en klønete plassering I annen etasje. Klemt inn I hjørnet her. You have to go like this. Yes. Det blir det minus for. Sara. Toåringen Sara tydeligvis en skikkelig handy jente. Kan jeg få se på den stjernetrekkeren? Altså, jeg sa jo det I stad. Hun kommer til å gi oss trøbbel. Nå I ferd med å demontere møbler. Oi! Oi, wow! Åja, hun har fri avgang til verktøyene. Jeg mener at barn på 2 år, de skal ikke gå rundt I stua med stjernetrekker. Oi, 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 oi. I tillegg til en handy 2-åring, dette hjemmet fullt av smarte, praktiske løsninger. Antisklibelegg på kjøkkengulvet for hurtig kokkelering. Praktisk tørkesnor I gangen. Og tøffelkover på terrassen som holder tøfflene tørre. Ok, perfekt. Jeg har sett nok og må videre, så nå gjenstår bare avskedsseremonien. Bye bye. Sayonara. She wants to come with me? Huh? She said yes, maybe? Wow.
Ok, sayonara. Bye.